Ok, folkens, velkommen på tur. Nå er vi har gått opp fra Gautefallheia, og skal oppholde oss Gautefall, Drangedal, Gjerstad i 4 døgn. 25 kilo på ryggen. Oi, sånn. Det er tungt. Og jeg synes det er en nydelig landskap vi beveger oss i her da. Så har berg og myrer og veldig fint. Det er varmt. Så brissene bruker hver vannplikt vi kommer over. Så jeg har litt å bære på de også. Det er deilig med vann. Jeg søret litt med veien. Så vi har gått oss, ikke vill, men jeg måtte finne frem GPS-en. For å finne frem. Så vi skal nok klare det. Det har sett så vakkert. Nå har vi funnet tilbake til en sti også. Det er litt deilig. Lettere enn å gå bare i lyngen og sånn. Nå blåser det litt. Det gjorde seg. Nydelig vakkert. Da ser vi i hvert fall ned til Store Reinskjenn. Jeg tenkte å ha første pause. Det er et godt stykke igjen da. Den der. Da er vi fremme ved Reinsvann. Det var godt å få av seg sekken for både dyr og mennesker. Det var godt å få av seg skoene også. Da har jeg rett og slett tatt meg en dukkert, og det var deilig, altså. Det er varm. Vi går bortover her. Da har de tatt noen høydemeter fra Reinsvann. Jeg skulle gjerne hatt et bad til. Varmt. Men nå skal vi altså videre oppover her. Det er litt stilig da. Hvordan den steinen, den store steinen, balanserer opp på noen småstein. Ganske tøft. Hvem har lagt den der, liksom? I dag snur sola, som de sier. Sommersolverv. Og jeg er så heldig at jeg skal få være her oppe i heiene i 4 døgn. Og så er det bare så vakkert her. Å finne et lite tjern som vi kan campe ved i natt. Ikke så lite heller, det er et par små øyer uti her. Jeg har ikke peiling på om det er fisk i dette vannet. Men dit jeg skal i morgen, der vet jeg det er fisk. Der ligger Lidle Kiro med kjetta. Der oppe har jeg funnet en plass til teltet. Det er så deilig å være ute. Og i natt er den lyseste natten i året. Det var godt å finne seg en leirplass nå. Kanskje jeg prøver å fiske litt her. Hvis ikke så skal jeg til favorittvannet mitt i morgen da. Men det blir for langt å gå på en dag. Så nå feirer vi midtsommer her oppe på heia. Lyseste dagen i året. Good morning. Morgenfrisk og glad som alltid. Jeg håper det kommer til å blåse litt. Det ble så mye knott i går kveld at vi bare måtte flykte inn i teltet. Hver gang vi åpnet døra så kom det jo noen inn da. Da er vi i gang på dag 2. Nå skal vi gå til fiskevannet mitt. Det er borte av vannet jeg har tenkt meg til. Jeg har vært der 2 ganger før. 1 gang med kano, og 1 gang så kommer vi fra den siden jeg filmer nå. For meg og Kaja. Derfra har jeg altså gått ned med bikkjene.
snart fremme med vannet. Så skal vi bare gå til den andre enden. Sandstranda er helt der borte i den andre enden. For å være ærlig så vet jeg ikke om jeg orker å gå dit, altså. Da er tåen sin sliten, altså. Det er jo fint her også. Finne en fin teltplass her. Kan heller gå rundt vannet litt og fiske i morgen. Da fikk vi jammen opp teltet før det begynte å regne ordentlig. Det er jeg glad for. Jeg er glad vi stoppet her, ja. Vi slapp av litt. Jammen godt vi fikk opp teltet før det begynte å regne så mye. Ja, greit å ha et stort fortelt. Sikkert bare en bøy. Men det er ikke fritt på Knott. De skal ikke inn i sovesalen. Der er det midnatten. Der skal vi ha fred i natt, altså. Der landet vi i en liten tass, da. Det sluttet å regne, og det blåser litt, så Knotten er ikke så ivrig lenger. Jeg er oppspist. Her fikk jeg en fisk og noen napp. Men det må begynne å blåse, altså. Det er millioner av disse her krypa. Bikkjene plages. Det er noen inne i teltet også, men det er bare 100, tenker jeg. Sikkert 10 millioner ute. Legger jeg meg rett og slett tidlig i kveld. Så ser dere i morgen. Da våkner vi tredje dag. Nei, andre dag. Til et skikkelig vær. Over hele kroppen. Jeg har fått 2 ørret. Prøver å få flere. Knotten har gitt seg noe, og det regner, men det gjør jo ingenting. Tørt i teltet. Dette er fint. Sandstranda mi ligger der borte, men jeg orker ikke å gå dit denne gangen. Regnværet har gitt seg, og det blåser såpass at Knotten ikke er plagsom. Så nå er livet godt. Det er siste kvelden her nå. I morgen så går turen hjemover. Og så har vi bare fått 2 ørret da. Jeg har hatt en god del napp. Men 2 ørret. Fornøyd med det. Så da sier vi god natt for i kveld. Selv om det var solsnu i går, så er det i kveld folk feirer sankthansaften da. Da sier vi farvel til Stolsvann. Så skal vi krabbe oss oppover i heiene igjen. Se hvor langt vi kommer. Å gå i myr, det er som å gå i tjukkas på skolen i gymmen. Det er tungt. Så vi får traske på. Det er vakkert da. Så blåser det sånn akkurat passe så Knotten holder seg unna. Så det er bare deilig å gå. Så skal vi opp sånn. På den toppen der. Fint på Svaberget her altså. Nydelig. Jeg kan ikke få sagt hvor deilig det er at det blåser i dag altså. Keeps the bugs away. Jeg er sliten nå, det merker sikkert. Men takk for turen, takk for at dere så på. Velkommen igjen. Abonner og kommenter og del. Vi er glad for alt sammen. Og nå gleder jeg meg til å komme til bilen. Jeg tror jeg har 5 kilometer igjen eller noe.
Så, takk for at dere var med. En liten heller. Stilig. Fine ly for regnværet der.